Trollemannen. Hvem liker ikke å bare sitte og trolle bekymringsløst ut i luften? Vel, nå har Trollemannen gjort jobben for deg. Og vi er sikre på at dette er et konsept som kommer til å selge noe så inn i helvete. Ja, du traller med allerede. Og hva med en liten bambi-bam? Og hvem lar seg ikke inspirere av litt god gammeldags og stemningsfull humming? Trollemannen i salg nå.